Da det duket for en duell. Emil Iversen I Paxter og Johannes Østfold Klæbo på rulleski. Målet å frakte en pakke fra Scandic Fornebu ut hit på båthuset fortest mulig. Begge har I underkant av 1 kilometer, men Emil må løpe 200 meter lenger enn Johannes. Paxteren som Emil kjører har en topphastighet på 45 km I timen. Johannes litt begrenset I dag, siden han går med en stav og har en topphastighet på 35 km I timen. Da sier vi 3, 2, 1, kjør! Oi, bra bremsa her. Nei, det her står om ære. Det nesten like viktig som et VM, så nå det bare å kjøre på. Der tror jeg vi skimte Johannes. Herlig, Johannes! Ja. Godt levert. Gratulerer. Åh, takk. Nå kan du nyte det, mens han som kjører Paxen sitter og hater I Paxen der. Skue bort på Circle K og ser på dieselprisen og tenker yes, det bra vi kjører på strøm. Kom igjen, Emil! Herlig jobba! Godt levert! Herlig! Herlig! Du kan ikke være sliten! Jo, jeg har sprunget 2 innere. Trodde du at du var først? Ja, egentlig. Men andre plass også bra. Andre jättebra. Da det spikret. Johannes raskest til å levere en pakke. Men DHL Express hakket helt.